Sett meg ned. Ja. Ja. Gleder du deg? Ja. Gulvet blir lava når Olli blåser i fløyta. Redd deg selv. Redd deg selv. Hvilket gulv? Hvilket gulv snakker vi om? Jeg er vekk fra gulvet. Jeg er der i trappen. Ja. Redd deg selv? Du redder deg selv allerede? Ja. Hvor den andre foten? Jeg er ikke nær gulvet. Ja, jeg står oppe nå, jeg. Ja. Nei! Det var dårlig gjort! Kom deg lengst unna stedet du nå befinner deg. Gulvet er fremdeles lava. Du har 4 minutter. Tiden starter nå. Faen! Er teppelava? Nei. Hvorfor skal jeg alltid gjøre det så slitsomt for meg selv? Det er en handlevogn i skuret. Kan ikke du hente den? Hvordan synes du dette går? Det stod kjempebra, jeg holder. Der! Er tiden ute? Har du lov å kjøre bil? Står det noen det i brevet? Nei. Nei! Men jeg har ikke lappen. Gjør det nå! Men jeg tar en sykkel. Oi. Det er jo ikke luft i hjulene! Hva tenker du nå? Jeg tenker at disse er greie. Det er faen ikke gulv. What? Ok. Ja. Ja, men det var ganske bra, egentlig. Ja. Bare gjennom her, jeg. Karin, jeg må få lov til å sitere deg på det. Er det lov å kjøre bil? Jeg har ikke lappen. Gjør det noe? Men jeg elsker innstillingen. Altså, du meier lett ned en unge du hvis du kan vinne Kongen befaler. Det er fint. Det setter vi pris på. Nei, men altså... Har vi noe resultater? Lengder? Ja, lengder har vi. Hadid, det var jo ikke så langt. Det var det jeg tenkte når du ba meg hente den handlevognen. At det, sånn, det hadde jeg vanligvis kanskje ikke gjort. Men jeg tenkte, du er inne her. Det kommer til å ta lang tid. Det kommer aldri til å gå bra. Den kan jeg hente. Det synes jeg var artig. 4,3 meter på Hani. Vidar, du har kommet 15,7. Leo, du kom jo opp til den andre trappa, så det er derfra vi teller. Fordi den var jo ikke med tepper. 22,4. Og Karin, 853 meter. Oh. Wow! Men vi har jo en igjen. Og det var det vi rakk i dag. Så ses vi neste uke. Sånn dramaturgisk da, så har du sannsynligvis enten kommet kjempelangt, eller kjempekort. Ja, gleder du deg til å se Lars? Nei, det bør du ikke, for det er ræv. Vi har 4 minutter på deg, tiden starter nå. Men hva er, altså er gulvet, hvis gulvet, så teppet også spist av lavaen da? Nei. Og så teppet greide lavaen? Det er logikk. Gud, for noe. Det er rart jeg ikke gadd å leke der når jeg var barn. Jeg lurer på om vi tåler vi den en gang til? Ja, jeg tåler! Oh, my God.
er veldig gøy at du så mange ganger i denne serien har sagt at du ikke vil bli han. Han fyren der. Ja, det så tri... For det så flaut, liksom. Det liksom... Hadde jeg i hvert fall gitt opp og vært liksom... Men han prøver. Stuper bare inn i døra. Ja, altså, det ja. Ja, det var topp 10 ynkelig. Ja, det det ynkelig. Men lengden din, du går jo overraskende nok nøyaktig på samme lengde som han i 4,3 meter. Det helt vakkert. Og nå blir din oppgave å klikke her. Ja, og så kan du se hele episoden inne på Discovery+, og tiden den starter nå! Fy faen, jeg gir meg. Det der var gull.